Jærmuseet skal vi presentere litt mer fyldig ved en senere anledning. Det må komme høyre noe som hendte for 100 år siden på Hår. Det dreiv ei brennevinstunna i land. Du lå der i tare og sand. Mange kom til for å sjå på tunna så dreiv inn på Hår. Ja, det mange slags ting som kjem inn i sterke vestlige vind. Som den rår, bølgene slår, jærbuen får seg en tår. Men tunna var tunge så bly, så det volde de mye bry. Til slutt fikk de tunna opp, og Drammen kom i kopp. Og Per kom med stødige skritt, og ville jo selvsagt ha sitt. Han var stulene fram, de var fullte med dram. Han drakk det han fikk uten skam. Og med brennevin brann i hver hals, så spilte Ingvald opp til en vals. Folk og de drøste og lo, og trodde at Drammen var god. Men loven om rekords var klar, så tunna til Linsmann de bar. Han tenkte nok sitt, for det manglet jo litt av den engelske slottsakevitt. Ja, dette var Sydvest, så det hører. Tusen takk til dere, og velkomne til dere til Hå. Og jeg vil da ønske hver og en velkommen til Hå, Åbrestad fyr, da som ligger på Hå. Jeg vil ta litt historie om fyret. Det var bygd i 1873, og da var det en oljelampe og linse i tårnet. Og de samme linsene, de er faktisk der i dag. Det ble ombygd senere i 1903. Det var da til glødebrenner. Først var det gass da, og så var det parafin som var under trykk. I 1949-50 så ble fyret som sto i gavlen på steinhuset, det ble da flyttet opp i tårnet som ble bygd av tyskerne. Det ble delvis automatisert litt før 1980. Men fullt automatisert i 1991, og da ble det egentlig avfolket. Fra 1903, da var det flaggstasjon. Signal gikk til og fra båter som gikk ut forbi, og de ble da telegraferte, beskjeder fra båtene ble telegraferte videre herifra. Og det tok slutt da i 1932. Det får strøm til fyret, det var tidlig, det var faktisk innlagt i 1916, men det gikk en stund før fyret ble drevet med strøm. Under krigen, da var fyret her rene festninger, og de fleste av dere har vel hatt gjete disse malerier som er i kjelleren her, så har litt av en historie. Den skal jeg ikke fortelle her, men jeg tenker, når jeg ser på disse malerier, så vil jeg si det var litt av en utvikling den veien. Meteorologisk stasjon har det vært fra 1918, og fra 1991 så ble da dette automatisert.
Det lå vel helst en halvveis nede en stund, men det er full meldetjeneste i dag, så sånn med temperatur og nedbør og vind. De har sitt stasjon her så viktige med disse målingene at dette var ønskelig å opprettholde. Alt meteorologisk utstyr i historien som har vært her på Åbrøst, det er tatt vare på. Det er nede i kjelleren i Kristensenhuset her borte. I 1897 ble første assistenten tilsatt, og han skulle ha vært med Nansen på polferd, heter det. Etter krigen var det fyrmester her pluss 2 assistenter. Rundehuset, som vi ser her, var bygd i 47, og Kristensenhuset i 69. Togelur har vært her i en årrekke, og den kjente lyden fra togeluren, den hører jeg veldig godt helt opp til Nulst, hvis det er noen som vet hvor det er. Det er ikke langt fra Garborg. Det er utstilling av den som sto på H, den står i kjelleren her, som heter Langs farlig strånd, så det er råd til å se. Når det gjelder fyret og kystverket, så er det en leieavtale nå på 2 år. Den ble inn igjen i august i 93 og varer da til august i 95. Vi betaler ikke leie, men vi skal foreta vedlikehold. Det har vært gjort en del elektrisk. Av det elektriske anlegget har vært skiftet ut, og det har foretok en del oppussing. Og sånn så strøm og forsikring må en da betale. Penger til dette er da tatt fra budsjettet fra H. gamle prestagard. Ellers så vil det være åpent herrene hver søndag, men i juli hver søndag fra 12 til 17, og i hele juli måned blir det da åpent. Vi skal få litt mer sang av Sydvest, og ifra nå av så kan vi da erklære fyret åpent for omvisning og til sjå. Og jeg tykker det er en veldig fin tilvekst til kulturmiljøet her nede på Åbrøst H. Det står fint i lag med prestagarden, og jeg tykker dette er en stor dag for alle som er interesserte i dette med kultur her nede. Og da vil jeg si takk for meg, og gi da tonene til Sydvest. Vi vil også gratulere Kulturetaten for denne fine åpning, og takk for at vi har vært invitert til å få være med på det. Bak har en rask presentasjon. Det er Leif Obrestad, det er Sigmund Ånestad, det er Rune Obrestad, og det er Stig Normann. Og jeg selv setter Hans Obrest. Den første som dere hører der var om brennevinstunna, og det hadde sitt utspring rett her borte, rett utføre H. gamle prestegard. Historie om en båt som forliste, og en tunne med brennevin som dreiv inn til lands. Og har vi sagt, før så var loven det, og det er han gjerne nå også, at driver det noe verdifullt i land, så skal du varsle lensmannen. Men i dette tilfellet så tømmer de tunna først, og så varsler lensmannen etterpå. Da gjør vi klar til sjømannfiste. Solen står i ruten, glasset på ditt bord. Gyllen her den tørst, skål min bror. Skål for denne skuten. Kvinne står i ruten og banker på din dør. Gyllen her ditt ord, hjertet blør. Skål for denne skuten.
Barnet står i ruten, stjerner i det blikk. Sølvgrått-bledet hår, drikk din drikk. Skål for denne skuten. Månen står i ruten, døden bak den rød. Havet her og glad, tøm ditt brud. Skål for denne skuten. Skål for denne skuten. Ja.